vært med på ulykkesmarkeringen til tyngdtrafikk for de skadde og drepte I trafikken I 2017. Den blir opplatt. Den arrangert I Øystesliere I Ramne. Så nå har vi vært med på en verdig og minnerik opplatt markering. Vi har gått langs Fylkesvei 51. Den har vært opptatt av fakler hele veien. Den har vært sang og langleik og sogneprest I vatten og biskop Fiske har holdt flotte prekene for oss. Dette har vært en flott markering. Take me home.